Variabler er symboler som representerer en verdi. På skolen ser vi symboler som bokstaver eller som ord. I temaet algebra så er det veldig ofte bokstaver som står for ukjente verdier. For eksempel kan det stå sånn her, 8 pluss 4 er lik 7, og 10 minus x er lik 2. Og da forstår man sikkert at a er jo det samme som 3, og x er det samme som 8. I programmering så er variablene ofte ord. Og vi har tidligere programmert at man kan si at et ledd pluss et ledd blir en sum. Og i dette tilfellet, dersom det ene leddet er 4 og det andre er 8, ja, da blir summen det samme som 12. Vi ser variabler som bokstaver i veldig mange ulike sammenhenger. Når vi jobber med vanlig algebra eller algebrauttrykk, da er det ofte A, B, C, X, Y og Z som er brukt. Det kan også være andre bokstaver, men disse er veldig ofte brukt. Og her ser du noen eksempler på hvordan A og B kan være brukt i det vi kaller algebraiske uttrykk. Og så kan man se bokstaven N når vi jobber med matematiske formler. Akkurat dette kalles formelen for trekanttall, men ikke tenk på at du ikke forstår hva det er. Det er ikke meningen at du skal forstå hva det er. Dette er bare for at du skal få se bokstavene brukt. Og så er det ofte en bokstav som egentlig står for et kjent ord. Og da bruker vi ofte forbokstaven i den enheten vi jobber med. Her skal du få se et eksempel. Tina jobber T-timer. Altså vi vet ikke hvor mange timer, men når hun jobber så tjener hun 130 kroner i timen. Hvor mye tjener hun da i uka? Og det regnestykket du vil ha satt opp da, det er 130 ganger hvor mange timer hun jobber i uka. Men i stedet for å skrive 130 ganger så mange timer hun jobber, så kan vi bare skrive 130 ganger T. Så når det da handler om sånne praktiske situasjoner, noe vi forstår hva handler om, sånn som her med timer, så er det vanlig å bruke bokstaven T. Og så er det jo sånn at dere er allerede vant til å bruke en del bokstaver og se bokstaver, spesielt i formler i geometri. Vi har for eksempel arealet av en firkant, som er det samme som lengde ganger bredde, og da skriver man L ganger B. Og de kan jo variere, for det spørs jo hvor lange sidene i denne firkanten er. Hvor lang lengden er, hvor lang bredden er. Eller hvis vi skulle hatt omkretsen, så måtte vi ha tatt lengde pluss bredde pluss lengde pluss bredde. Eller da to lengder og to bredder. Og dette her ser du også da variabler brukt i formler. I praktiske situasjoner, altså noen sånne oppgaver du skal bruke og lage etter hvert, det er ingenting du skal kunne nå. Nå skal jeg bare vise eksempler. Vi tenker at han gutten her, han heter Arjan, og han er 4 år eldre enn søstra si, Tona. Vi vet ikke akkurat hvor gammel han er, men dersom Tona er 3, ja, da er Arjan 3 pluss 4, altså 7 år. Dersom Tona er 6, ja, da er jo han 6 pluss 4, 10 år. Dersom hun er 17, ja, da er jo han 21. Og når vi ser nå at det ene tallet, det er det samme hele tiden, så sier vi at det er konstant. Den fireren er konstant, men det som varierer, det er jo hennes alder. Men han vil uansett være 4 år eldre enn henne. Det går ikke an å endre på. Så hans alder i forhold til Tona sin, den er konstant. Og da kan vi si at pluss 4, det må stå der. Men alderen før, det spørs jo når vi spør hvor gammel han er. Og derfor skal vi sette inn en x, for eksempel, i stedet for alderen hennes. Alderen til Arjan kan skrives som x. Arjan kan skrives som x pluss 4. Her skal du få en oppgave som er litt i samme typen.
Hvis du tenker deg at denne gutten her, Roald, han er i år. Vi vet altså ikke hvor gammel han er. Men hvor gammel var han da for 5 år siden? Klarer du å uttrykke det på en måte? Klarer du å lage et sånn uttrykk eller et regnestykke som, der du bruker bokstaven Y, som gjør at du kan regne ut alderen til Roald? Vi skal se på en løsning. Men jeg vil at du skal tenke litt på den selv. Hva tror du? Hvis du går tilbake, hvis du går tilbake og ser på den med, med han Arjan og søstra Tona, og så tenker du litt på samme måte nå. Hvis han er i år, hvor gammel var han for 5 år siden? Hvordan ville du ha regnet ut det? Da kan du teste med hvis han er 15. Jo, da er han 15 minus 5 år. Er han 12? Jo, da var han 12 minus 5 år. Er han 10? Jo, da var han 10 minus 5 år. For 5 år siden. Så dersom han er år, altså et ukjent år, så var han i minus 5 år for 5 år siden.